Nå skal jeg forklare deg hvordan Sikkerhetsrådet i FN fungerer på en enkel og forståelig måte i fire deler. Nummer 1. Her er verden. Verden består av land, og landene har blitt enige om noen spilleregler. Reglene kalles folkeretten. Folkeretten sier at hvert land har suverenitet. Det betyr at hvert land eier seg selv og bestemmer over seg selv. Andre land kan ikke blande seg inn uten å bryte spillereglene. Dette kalles suverenitetsprinsippet. Nummer 2. Her er FNs sikkerhetsråd. Deres oppgave er å beskytte freden i verden. FNs sikkerhetsråd er de eneste som kan gi mandat, altså tillatelse, til å bruke militærmakt. Det kan de gjøre hvis et land trues eller angripes av et annet land. Nummer 3. Menneskerettighetene. Det er alle lands oppgave å passe på at folk som bor der er trygge. Det er det ikke alle land som klarer. Da har FN et ansvar for å beskytte befolkningen inni landet. Noen ganger er menneskerettighetsbruddene grove. Et land, flere land eller en hel verden ønsker at FN skal gjøre noe. Noen må gjøre noe. Saken havner da hos Sikkerhetsrådet. Fint. Da er det vel bare å bestemme seg. Nå ble det enklere. Ikke så veldig. Når slike saker havner i Sikkerhetsrådet, er det vanskelige avgjørelser som skal tas. Så lenge det er mulig, ønsker man en fredelig løsning. Men hvis militærmakt likevel er eneste alternativ, ser man til reglene. Hovedregelen sier at alle land er suverene. Om et land angripes, kan FN bruke militærmakt. Hvis et land angriper sin egen befolkning, har FN plikt til å beskytte befolkningen. Hovedregelen kan brytes. Ble det vanskelig? Det synes Sikkerhetsrådet også. Nummer 4. Det er 15 land i Sikkerhetsrådet som skal bli enige. 5 av landene har vetorett. Det betyr at hvis et av dem stemmer nei, blir det nei. Da kan ikke Sikkerhetsrådet gjøre noe som helst. Greier man å bli enige, lages en avtale som alle land må følge. Det kalles en resolusjon. Verden og FN har det til felles at de er summen av alle land. Og Sikkerhetsrådet kan ikke gjøre mer enn det landene vil gjøre til sammen.